Hei, alle sammen. Gratulerer igjen, Mia, med NOPA-stipendet. Og takk for at du, Lars Værlø, vil være med. Låtskriver-legende. Vi skal snakke litt om det å skrive låter og lage musikk. Hvor kommer en låt fra? Den kommer fra dypt inn i hjertet, sjelen og hjernen. Så det en kombinasjon da, på en måte. Hvor begynner man da? Jeg tror det begynner med et ønske om å lage et eller annet, og bidra, og ja, bli hørt og sett. Og, ja. For meg så har jeg brukt skriving som en slags psykologtime. Bare få ut det jeg måtte ha fått ut. Jeg har hatt dårlige erfaringer med psykologer. Det bare min erfaring. Så da har jeg bare brukt det som det. Så det liksom gjør det å bli hørt, tror jeg. Og bare få det ut. Jeg jobber best alene, faktisk. Jeg føler meg mer åpen til å være sårbar alene. Så. Vi skal gå tilbake til noe av dere, det første dere skrev. Jeg snakket litt med deg, Lars, på forhånd, så fortalte du om hvordan du begynte med å skrive vers og mer sånn bars og linjer før det ble en hel låt. Og Luna, du fortalte litt om hvordan du begynte hjemme på soverommet alene å skrive før du begynte å lage hele låter sammen med andre. Men kan vi ikke begynne med deg, Lars? Hvordan startet du å skrive? Hvordan var veien fra linjer til en hel låt? Ja, først når jeg begynte på en måte å lage rapmusikk, først så rappet jeg på engelsk, liksom. Men så, for å skille meg ut, eller jeg vet ikke, det var egentlig ingen som rappet på norsk, som jeg synes var jævlig fet, utenom Jørgen i Tungtvann. Og spesielt var det ingen som rappet på bergensk, som var fete. Og så det følte på en måte at jeg der kunne liksom ha en åpen bane da, på en måte. Så jeg, men først så ble jo sangene, eller liksom, det var jo ikke sanger i begynnelsen. For det første så hadde vi hadde jo ikke studio. Vi hadde ikke noe studio. Nå kan jo du på en måte kanskje lettere liksom starte med å lage musikk. Men vi startet jo ikke med å lage musikk, vi lagde jo bare ord, liksom. Eller vi lagde jo vers, og vi lagde jo ikke sanger, vi lagde hvert vårt vers. Vi var 5-6 rappere som prøvde å liksom gjøre hverandre bedre, og hadde en gruppe som het Freakshow. Og siden vi ikke hadde noe sted å spille inn, og sånn, så blir det litt sånn at det blir å skrive og skrive og skrive og skrive. Og så hadde jeg lest et intervju med en av favorittrapperen min, en som heter Beanie Siegel, som skrev at, eller som sa at han alltid hadde liksom 100 vers klare. Da. Så det er på en måte å bare ha liksom noen vers. Jævlig mange vers. Det var liksom en, ikke bare en god ting for meg, men også en slags sosial kapital, følte jeg. Ja. Så for meg å begynne å skrive, det handlet jo også veldig mye om å på en måte lage et språk for meg selv, eller et språk for alle. Fordi at det var jo ingen som rappet på bergensk på en sånn måte som jeg synes var kul, liksom. Så jeg prøvde veldig mye, brukte veldig mye tid på å liksom leke med ord framfor å egentlig skrive sanger som handlet så mye om noe. Men jeg tror jeg brukte all den første tiden på å bare leke med språket for å egentlig kunne skrive sanger etterpå. Eller liksom, ja. Jobbet du da over en beat, eller mer med? Ja, mange beats. Sant? Ja. Gjerne hørte på favoritt. Artistene sine, eller de instrumentalene de brukte og sånn, og så etterrappet du det, og så har vi våre egne beats vi lagde liksom, og så er jo de kanskje ikke helt make, så da blir liksom rytmen og takten, eller liksom tempoet er kanskje forskjellig, og så bruker du samme teksten her, og så ser du at et vers kan liksom få et helt annet liv på en annen musikk og sånn, eller på en annen beat, så ja. Vi skal spille en låt som du har tatt med Klar til å gå fra mixtapen We Are The Champions.
Dette var en liten jobb å få tak i, rett og slett. Du hadde den ikke selv engang. Jeg har ikke den. Nei, det har jeg ikke. Men NOPA greide det. Kan du fortelle? NOPA, wow. Ja. De. Du sa noe om at denne låta kanskje representerer litt noe av måten du kom til å skrive noe av det første låter på senere, eller en start på det? Ja, eller dette jo på meg, jeg tror... Uten at jeg er helt sikker på hva jeg sier den sangen. Jeg litt nervøs. Det kan være at det ikke er liksom 2020 politisk korrekt. Kanskje den ikke går gjennom nåløy, liksom. Men det jo definitivt jeg som prøver liksom å finne ut hvordan jeg skal gjøre ting. Ja, jeg vet ikke. Jeg håper det. Skal vi høre litt på det? Jeg tar den på. Jeg hører ikke. Stiko, jeg er klar til å gå. Jeg kom til her nå, jeg er lei av å vente. Folk bør bare gi meg mitt. Og du vet godt, faen, jeg har mye å hente. Hey, du hører på oss på fest. Holder det gate som boblejakker rett ut fra døden på Oslo S. Hører jeg noen protest og bare flirer. Jeg sier det rett ut, du vet ikke hva du driver med. Jeg prøver å skrive som elever. Du prøver å leve som du skriver. For et eller annet på rulleblad. For å fortelle om det på CD. Folk lyger som faen, du ser det, de overdriver. Jeg setter ting på spissen. Jeg skildrer virkeligheten til den virkelig er slappet ned i kisten. Sexmotiv, eksplosiv, mest råfyr. Tekst og sikk får pest til å virke som en forskjølelse. Flower rett på beat, du hører det. Stilen din var kul for 6 år siden. Stemmen i din høytaler, du hører meg som en fis. Du kan ikke se meg, men du føler meg. Så du kan velge mellom kuk eller kake. Vi røyker spliff som tar en uke å lage. Hvis du hater kan du suge en age. Host på avtrekkeren og sprut som en drag. Det er sånne tanker jeg bruker min dag til. Det er derfor naboene bruker å klage. Bruker å lage problemer for meg hver dag. Men min hverdag er det du ser i ut i vår hage. Det er et sluk i min mage. Du er ikke sulten nok. Snu deg og dra hjem. Det er tusenvis av deg. Det er fullt med folk. Hører heller på arabisk uten tolk. Du er wack stort sett. Mens mitt tekst oppsett. Det er et komplett portrett av en kompleks oppvekst. Bare et stort vekk. Etter et to trekk. Er alt en slik og ingenting for meg som lesbosek. Så, Stiko, jeg er klar til å gå. Jeg kom til her nå, jeg er lei av. Du var 18? Ja, jeg tenker det. 17, 18 eller 19. Når begynte du? Ja, når jeg var 16, kanskje. Eller, men da rappet du på engelsk først. Ja. Ja. Gøy å høre det igjen. Jævlig gøy å høre det igjen. La du merke til, var det noen linjer der du tenkte sånn, åh, denne må jeg ta med meg videre? Altså, jeg, for å være helt ærlig, jeg synes det var jævlig fett. Ja, det var det. Men liksom, faen, hva var det jeg sa da? Du kan suge en AG, host, altså en AG3, host på avtrekkeren og sprut som en drage. Det er ikke det nasty, liksom, helvete. Det er faen, ja. Ja, det er mye. Men Luna, du... Du har tatt med din første singel. Ja. Men du sa også at du skrev mye før den. Hvordan var liksom veien fra... Hvordan begynte du å skrive? Og hvordan var veien derfra til det å gi ut sin første låt? Jeg skrev faktisk på engelsk, jeg også. Men jeg skrev ikke nødvendigvis sanger. Jeg bare skrev. Jeg skrev om alt jeg følte, alt jeg gikk... Gjennom, jeg skrev også sånn her... det finnes sånn her nettside som heter Wattpad. Der det går an å skrive bøker. Og da skrev jeg bøker, liksom. Ja, sånn her 13 år, bare ja, jeg er forfatter. Men... og så... jeg vet ikke, jeg begynte å spille piano når jeg var 6. Og så jeg har bare en ting med instrumentet, at jeg lærer det veldig fort. Og det var egentlig da jeg... tok også gitar og alt, men da begynte jeg å skrive sanger. Og da var det på engelsk, og så Leo, broren min, begynte å lage beats. Og jeg bare, hei, send meg over en beat. Og så ble jeg lei til. Men det har liksom alltid vært isolert på rommet. Jeg pleide å for eksempel skrive ting, og så brenne papiret, for at ingen skulle liksom lese det. Rar person, jeg vet. Men jeg kjenner meg veldig igjen i det. Når jeg først begynte å skrive tekster, så det var jævlig hemmelig. Ja,
Men nå er det bare sånn, det var dritfløyt å rappe liksom. Eller, altså bare, ja, men at du skal gi deg ut for å være en rapper i, jeg vet ikke, i 1998, i liksom, ja. Det var liksom ikke så jævlig kult da. Eller, ja, nei, det var ikke så jævlig kult. Men jeg husker jeg skjulte det jævlig for min mor da. Ja. Nei, ikke jeg. Jeg viser til alle i familien visste det. Det var bare utenfor det. Det gikk ikke. Hvorfor tror dere det var så flaut, eller kjentes så at det måtte holdes hemmelig? Nei, altså personlig for meg så er jeg er jo veldig norsk. Og det, ja, men du skal jo på en måte ikke gjøre det der da. Nei, du skal liksom ikke si du er noe, på en måte. Nei, ja, akkurat. Ja, og hele sjangeren er jo sånn at, at du skal være noe. Så det blir jo... Ja. Hvis du driver med den rappmusikken, så betyr det at du tror at du er noe. Mm. Jeg husker folk alltid... Eller liksom, alltid er sånne dumt spørsmål. Jeg har følt alltid jeg er en sånn... Tror du at du er spesiell, eller? Tror du det er... Ja, og det er... Ja, faen. Ja, alle er spesielle. Jeg trodde at alle var spesielle, jeg. Dere nevnte jo begge at dere begynte å skrive på engelsk. Hvordan var liksom den overgangen til å velge å skrive på norsk i stedet? Jeg gjorde det samtidig. Jeg skrev, eller jeg gjorde begge tingene samtidig. Så det var ikke sånn, det var ikke sånn at jeg sluttet. Men på et eller annet tidspunkt så, så er det hva du fikk respons på. Så for meg så var det det som handlet om noe. Ja, det var egentlig litt det samme for meg. Men min første egelei, det er den første sangen jeg har skrevet på norsk. Og så la vi den ut. Ja. Så fikk jeg jo ganske grei respons, så ja, handlet litt på den responsen også. Men jeg skriver jo, begynte å skrive fransk også, for jeg er fransk. Og litt engelsk igjen, ja. For du blander jo flere språk i flere av låtene dine også? Ja, ja. Jeg prøver å mikse fransken litt inn nå, glir den litt inn, for at det ikke skal bli så uvant for de som hører på. Så jeg synes det er bare kult, det er et element. Altså, å snakke fransk, synes det er et element som du kan dra inn. Føler du at du kan si ulike ting på de ulike språkene, eller uttrykke deg forskjellig på norsk og fransk? Nei. Nei, egentlig ikke. Hvis du hadde snakket fransk, så hadde jeg skjønt hvor dårlig egentlig jeg er på fransk. Så, men jeg lurer dere litt. Ja, jeg er veldig imponert. Jeg synes vi skal høre litt på Eg er lei. Yes, let's go. Følte biten ned på norsk. Gås jo rundt og har nok. Ja, vi skarer og bommer. Vi tenner når bommer til vi føler oss tomme. Gaten vekk, hvor vi går, hvem jeg er, hvem vi er. De tar det på platen og kjører deg flaten. Drar hjem meg i hatten. Jeg er lei, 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 jeg er lei. Alle er her til å spille. Virker du ute og poppe inn og pille. Føler jeg går rundt og rundt. Hvis gaten spør om jeg har brunt. Skiene er over oss. De regner ned som er forbannet for oss. Men jeg skjøler meg ned. Ned på kne og ber. Jeg sa jeg skjøler meg ned. Hvem du leker med. Mine øyne, de er faktisk manipulerende. Nå har vi snakket litt om det å gå fra å skrive vers og ikke lage en hel låt til å skrive en hel låt og slippe den. Når kjenner dere at en låt er klar? Er ferdig? Jeg føler at nå er kanskje ikke noen gang ferdig. Men det blir jo når det blir gitt ut. Eller da må du stå til rette for et eller annet. Det er det som er så vanskelig med å gi ut musikk. Fordi at du må liksom stoppe et eller annet. Og så skal det være liksom... Ja, det de hører forhold til liksom. Dette står jeg innenfor. Ja. Men så når du spiller sangene live og sånn, så blir de kanskje annerledes. Eller hvis ikke du... Spiller de helt makere, men ja. Jeg tror at en sang aldri blir ferdig, egentlig.
Nei, det er litt sånn læresak. Men for meg så er det igjen broren min som bare, ok, nå legger han ut eksamen. Det er han som er nå, ja, for jeg pleier jo liksom å gjøre flere skisser og så skrive ned detaljer, ok, dette må vekk, dette må inn. Så kan jeg gå for evig. Eller, ja. Jeg vet ikke om du liksom, har du noen rundt deg som du virkelig stoler på, som du hører på, altså som er ærlig da? Ja. Jeg har en kompis, men han er så jævlig ærlig at han får ikke høre. Han må vente liksom til det nesten er ferdig, for han er en hater. Jeg tror at det er veldig viktig egentlig når du holder på med musikk og har på en måte mange et bra sånn testpanel da, på en måte. Det tror jeg alltid har hatt veldig godt av. Jeg har mange venner som jeg stoler på smaken til på en måte, og som ja, for det finnes mange ja-mennesker sånn her når som bare sier ja, det er kjempebra. Og så jeg ser liksom mer etter kommentarer og ja, ting. Men jeg føler at jeg kan ikke ha for mange kommentere, for da blir jeg bare usikker, faktisk. Ja, det er forskjellige steder i liksom prosessen. Mm. Sånn at, for eksempel at noen sitter i studio mens du gjør det, det kan være helt krise. For da... Jeg tror akkurat i, liksom når du sitter i studio og prøver å lage noe, så er det greit å ikke ha så mange folk der. Mm. Fordi at det er lett å bli alt for kritisk, og så får ikke de ideene leve i det hele tatt. I hvert fall etter du har laget litt, eller laget en del musikk, så blir det sånn der vanskeligere og vanskeligere å på en måte bli fornøyd med noe du gjør. Da. Så da kan du skyte ned alt med en gang. Og det er jo veldig litt produktivt. Hva synes dere selv er en bra låt? Eller er det noe som inspirerer dere? Jeg har hatt veldig mye på The Blaze i det siste. Mm. Eller de siste årene, på en måte. Octavian har jeg hatt veldig mye på de siste årene. Og det, men ja. Hva er det som er bra med det? Jeg vet ikke. Jeg elsker Pink Floyd. Pink Floyd er noe som faren min elsker, så det var noe vi alltid hørte på. Så jeg har liksom den respekten for... Altså, det finnes jo på Spotify der de spiller live, og det høres ut som de er i et studio, liksom. Det er helt sinnssykt. Mm. Men i nyere tider nå, så har jeg likt Pop Smoke, R.I.P. Men han... Jeg synes han kom med noe nytt i USA, i hvert fall. Og jeg bare digget stil. Og det han gjorde med stemmen. Og stemmen, ja. Og det er jo liksom mye musikk som, jeg vet faen, hva som er liksom, eller liksom hva som gjør Pop Smoke kul. Det er jo liksom, det er jo en stemme. Og av og til så er det sånn at han får ting som andre får kunne sagt til å bare høres tusen ganger kulere ut, liksom. Ja, det er jo ikke det han sier nødvendigvis, som er så jævlig kult. Men, og den attituden. Jeg føler ja, attituden i musikken. Jeg tror på det han sier, liksom. Eller det høres kult ut. Men det er ikke alltid det er så jævlig lett å forklare hva som gjør at ting høres bra ut, liksom. Nei, og det er så altså Pink Floyd og Pop Smoke, det er så forskjellig. Det er liksom. Ja. Du sa jo også at du er inspirert av Lars. Selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Hva er inspirerende med Lars? Altså, rytmen din. Jeg elsker det. Også som du sa, at hvis du forandrer rytmen på biten, eller rytmen på noe, så kan det få en annen låt, og respektere at du faktisk leker med det. For det er jo ikke alle som gjør. Som jeg utforsker. Så det er det gøy. Takk. Vi skal dykke litt dypere inn i... hvordan dere jobber når dere skriver, og prosessen. Begge har tatt med seg en låt. Vi kan starte med å høre på en av dine nyeste singler, Luna. Sympati for djevelen. Yes.
ikke plass, ja. Inn i megapalass, ja. Du liker blå, liker fart, ja. Hva er det som er spesielt med denne låten for deg? Man tror kanskje at jeg snakker om en annen person. Jeg sier han og alt mulig. Men jeg refererer faktisk til meg selv. Ok, jeg forklarer den han-biten litt, for det hang litt i luften. Men jeg mener man har en, altså, to stemmer i hodet. En som er liksom den onde, som snakker masse dritt til deg, og så har du den gode. Så da, jeg kaller de engel og dæmon, eller djevel. Og jeg føler at min djevel da, er den maskuline siden av meg. Fordi du ser, jeg går ikke med kjole. Det typisk. Og at den stemmen nærmest banker meg opp da, i sangen. Så han holder meg fast, jeg prøver å holde meg fast. Han setter girene gass, kaster meg ut av ikke plass, så han kaster meg ut av bil. Så jeg blir liksom banket opp, men det er jo meg selv. Så det er litt det at, ja, fuck den stemmen noen ganger. At den har mye plass, at jeg ikke har så mye kontroll. Men i de nye sangene jeg holder på med nå, så er det mer at jeg aksepterer stemmen. At den er kanskje mer en del av meg. Og jeg har kanskje ført meg hit. Jeg har jo skrevet om han, og jeg sitter her nå. Så, ja. Det er litt det. Hvordan jobbet du med den låten? Jeg var i studio med TXT. Og da følte jeg meg litt nede. Jeg følte meg litt trist. Og så begynte vi med den. De ga meg mikrofon. Med sånne effekter på, og det var den for da kom jeg bare på den melodien, og så bare bygget de rundt det, begynte med piano og med alt. Og det der er en av de sangene som bare blir skrevet, det bare kommer rett ut. Alt bare gir mening. Det tok meg, altså det tok oss en dag, hele greien var ferdig. Jeg har bare noen ganger, jeg får nesten blackouts, for alt bare, altså sammen med Egil Leie, jeg kan ikke huske å skrive Egil Leie en gang. Det blir bare skrevet. Og jeg, Sympati for djevel er en av de sangene som jeg er veldig stolt av. For jeg føler at de tidligere sangene som jeg har lagt ut, det er liksom mer den prosessen at jeg finner ut hvem jeg er da. For jeg var jo 16-17. Så ja. Er det alltid sånn at sangene liksom sklir ut av deg når de først kommer? Nei. Eller er det andre du har gjort, måtte kverne på over lang tid? Nei, jeg har holdt på med en sang i 2 år nå, som jeg håper kommer ut. La oss håpe. Da vi snakket sammen litt på forhånd, så nevnte du også at du skrev ned masse setninger på mobilen hele tiden hvis du kom på, som du kunne dra opp igjen senere. Ja, det er et godt tips, bare til alle. Hvis du har en tanke, bare sitter på bussen, sitter og ser hvor, så bare, der kommer en linje, eller bare en videoidé eller noe, så bare skriver den inn i notatene. Og så bygger du, ja, henter og bygger. Det er mye bra stoff på bussen, eller kollektivtransport. Ja, men sånn, jeg pleier å skrive ned hva folk sier her også. Ja, men folk sier crazy shit, liksom. Så det, ja, men jeg kjenner meg veldig igjen i det. For låta du har tatt med, som vi skulle snakke litt nærmere om, er jo en låt som, det er vel din mest streamede låt, og som sikkert de fleste har hørt rett opp og ned. Jeg håper jeg ikke skal ha det. Vi regner med at de fleste har hørt den, så vi dropper det. Men der sa du også at du hadde noe tekst skrevet. Ja, nei, fordi at tilbake til det der med å ha alle de der 100 versene og alt det, så altså jeg brukte jo sikkert tekster jeg skrev når jeg var 16-17, når jeg var 30, eller jeg vet ikke. Og rett og slett var en sånn sang der mye av sangen er på en måte
jeg skrev til en annen bit da, mange år før, eller noen år før. Jeg ikke helt sikker på tidslinjen i det. Men for de som har hørt på rapmusikk en stund, så på midten av 2000-tallet eller noe sånt, så var det noe sånn, en liten subgenre fra The Bay Area, San Francisco, som het Hi-Fi. Hi-Fi-musikken var et av kjennetegnene, var sånn at de hadde mye refrenger som var jævlig sånn billedlig, eller sånn at det var gjerne en dans som ble beskrevet, eller for eksempel Ghost Ride the Whip, som var at de løp langs siden av bilen med døren åpen, liksom. Du skulle Ghost Ride the Whip, og du skulle Shake Your Dreads, og noe greier. Alt var liksom veldig sånn tydelig, liksom, med en sånn greie du kunne gjøre. Så jeg prøvde å skrive et eller annet sånt med det, akkurat som en sprettball, eller liksom, bare noen sånne fine, barnslige, type lette, lette bilder på en måte, som var vittig. Som egentlig, eller som var litt, kanskje litt utypisk for det jeg egentlig, eller de sangene jeg pleide å skrive. Og jeg hadde fått en sånn hi-fi-beat av Big Eyes fra The Playboy Foundation, og utropte Oral-B og The Playboy Foundation. Jeg hadde fått en sånn beat av han, så jeg skrev en del til, men så skjedde det aldri noe med det. Og så gikk det et par år, og så var det liksom andre gangen jeg møtte Thomas Eriksen. Og skulle i studio med han. Og jeg var for sen til å komme til studio, så han hadde lagd en beat mens han satt og ventet på meg. Og den var liksom en sånn techno-beat. Det var jo på en måte ikke det jeg holdt på med. Så da måtte jeg lete litt sånn der, etter noen barnslige greier. Så fant jeg noen barnslige greier. Og da blir det at, oi, i en annen sammenheng så blir det at noe helt nytt, liksom. Jeg hadde jo ikke tenkt at jeg skulle noen gang bruke denne biten der, liksom. Men jeg prøvde å finne et eller annet som kunne passe, og så plutselig så sitter det. Og så, ja, jeg vet ikke. Men det, jeg tror hele tiden at man driver på med, eller det jeg driver på med, er jo mye sånn at man setter ting i forskjellige kontekster, liksom. Rekontekstualisering. Ja. Plutselig får du noe nytt, sant? Alt kan bli alt mulig. Men når du begynte da med den techno-biten, og den kom ut, og så var det en stor hit, hvordan var det etter det, å slippe sanger? Med tanke på at du sa at du ikke gjorde techno. Ble det liksom... Nei, det ble jo sånn at jeg vet ikke, jeg kunne ikke lage så mange techno-låter etter det, på en måte. Jeg lagde én. Ja, men følte du presset for å da lage... Nei, jeg føler jeg presset for å ikke gjøre det. Fordi at det er jo det du ikke... Ja, nei, jeg skjønner jo at nei, jeg kan ikke gjøre det. Eller liksom... og det er jo... Men igjen, det er det som er problemet med å gi ut musikk. Fordi at da blir du liksom... Da blir du helt sånn... Oi, hva skal du være? Hva skal du ikke være? Og det er litt sånn hemmende. Men min naturlige tanke er jo sånn at... Jeg kan ikke lage 100 sånne låter, liksom. Men jeg lagde en låt, og det var på en måte et litt kompromiss. Vi samplet godeste Dr. Erik, en undergrunns house-legende her i Oslo. Så jeg lagde en teknolåt til, på en måte. Men da følte jeg... Ja, da jeg tøyde strikken. Det var egentlig litt... Det var egentlig litt sånn... Jeg gjorde det for å imponere damen, for hun likte den sangen jævlig godt. Ikke den jeg lagde, men original. Vi skal dykke enda litt dypere i noen tekster som dere har skrevet, og dere har begge tatt med dere to ganske nye tekster. Er det rart å liksom gå inn i en tekst som man har skrevet for veldig lenge siden? Ja, det kan jo være. Det var litt rart å høre den første sangen der. Jeg er glad for at jeg ikke kan høre alt jeg sa, på en måte. Men det blir det merkelig å høre gamle ting. Vi skal begynne med teksten din, Våken. Ja. Og siden tekst gjerne kan bety så mye forskjellig for den som har skrevet det, og hver enkelt lytter,
Så Lars, kan ikke du lese et lite utdrag fra din tekst, og så kan Luna tolke den? Ok. Ja. Skoleoppgave nå. Jeg fikk en ny sønn. Jeg ligger våken nå. Han sover søtt, det i hodet mitt det bråker nå. Jeg fikk en liten blunn, men sinnet våknet opp. Tankene kverner, blodet bobler rundt i kroppen nå. Fremtiden nærmer seg, fortere enn før. Tiden sluker oss. Timeplanen full av sorte høl. Hjernen min tungt trafikert. Forurensingen fanget inni meg. Øyeblikkene kortere enn før. Tiden renner over. Jeg ligger våken nå. Klokken 3:30, fikk en støkk rundt 2:00. Jeg begynte å tenke på tidene endrer seg. Jeg begynte å tenke på at noe snart må skje. For å bli fastlåst, sannheten sementert. For den flyktig nå, sannheten variert. Det mange rykter nå, sannheten karikert. Saken blir parkert, avsporinger til stadighet. Svensk tilstand i verdens beste land. Men de snakker ifra trygg avstand. Peker fingre på barna, sier de dealer og langer. Kjører i biler som brenner. Men hvem de som bestemmer? Ja. Så må jeg tolke det. Ja, eller er det noe du fester deg ved som betyr noe ekstra for deg? For meg så virker det som du begynner med, jeg fikk en ny sønn. Kanskje at det er jo veldig, hva heter det? Altså, du skal få din familie, du skal få den, da er du good, sant? Men det føles ut som du har, som du sier, forurensninger er fanget inn i deg, at det er en slags... Det er noe som skjer inni deg da. At du er... Herregud. At du er redd. Det er noe skummelt. Riktig. Det er noe mørkt som skjer. Tiden renner over. Jeg ligger våken nå. At det kanskje... At du holder deg våken. Det er ikke din nye sønn, kanskje? Det, ja, det er helt riktig. Det er mye her. Jeg tror det er bekymringer om, liksom, når du får barnet, så er det alltid sånn her, oh shit, verden går til helvete. Hva skal jeg gjøre for at barna mine ikke går til helvete de gjør? Vi kan gå over til den låta som du har tatt med, Luna, som, dette blir jo en slags premiere på den. Den er ikke Den er ikke ferdig, den er ikke ute. Den har heller ikke noen titel. Det er work in progress. Ja. Ja. Det er dere får. Åh, jeg skal lese. Herregud. Ok. Underholder meg for alt du får. Du sier jeg ikke trenger, men jeg må. Jeg skjønner at du vil beskytte meg, men ærlig, så er drømmen å dø før deg. Alt som skjer, jeg burde klare mer. Men jeg klarer ikke mer. Alt som skjer, jeg burde gjøre mer. Mamma sa du må lære å fly. Aldri samme tanker i sommertid. Jeg vil ikke leve, ta meg fri. Sitte og vente lengt av sommertid. Det er den. Det er skikkelig rart å lese teksten. Ja, det er helt jævlig. Okay. Unnskyld. Altså det første jeg la merke til er jo det, men ærlig så er drømmen å dø før deg. Men ja, så da lurer jeg på hvem det er, liksom, hvem er det du sier dette til? Kjæreste kjærlighet liksom, eller er det liksom sånn her foreldre kjærlighet eller hva er det? Det er foreldre, ja. Det er mitt verste mareritt. At jeg, ja. Og det er jo altså, det er jo de andre, som er det verste mareritt, tror jeg. Ja, eller, ja. Altså, ja. Men det er liksom... Jeg vet ikke, jeg har problemer med å tenke at jeg hadde vært alene. Men jeg er jo ikke alene. Jeg har broren min, jeg har to andre brødre. Men det er liksom den... Hva gjør jeg da? Det er min verden, liksom. Det er så mye positivt. Hva gjør jeg da? Men det er jo litt... Jeg er 20. Jeg har ikke min egen familie. Jeg tror det sitter litt med det at du må være litt mer stabil. Ha et stabilt liv når slike ting skjer. Mm. Så ja.
nevnte at at du var at et av de vanskelige stedene å gå når du skrev tekst var å skrive om døden. Det noe av det du gjør ja, her? Ja, jeg har denne her sangen er litt jeg snakker her litt om forskjellige ting eller om forskjellige folk. Refrenget delvis av refrenget aldri samme tanker på samme tid eller på sommertid, jeg vil ikke leve, ta meg fri og så sitter jeg og venter lengter sommertid. Jeg har mange bekjente og jeg tror mange kan relatere til at vinteren kan være tøff, så den var litt mer til de, at de som tenker kanskje litt lettere og litt mer positivt om sommertiden da. Så ja, det er litt forskjellige temaer i denne. Tilbake til døden. Jeg har en sang som skal være på min nye EP da, men som handler heller om det å miste noen da, til ja, en nær en til døden. Og det til døden. Til, og det er noe jeg føler, det er akkurat som terapi da, at jeg føler at det er noe jeg trengte å få ut, og da fikk jeg det ut. Så det, men det er så skummelt. Det er så sårbart. Og bare, til og med det der, det er nesten kleint. Men, ja. Avslutningsvis, er det noe dere ikke har fått skrevet om ennå, som dere har lyst til å skrive om i fremtiden? Altså, du vet jo ikke alltid helt hva som er bra eller dårlig. Mm. Eller liksom, jeg tror at, eller av erfaring så er det ofte de tingene som du syns er, ja, som du syns er flaut å lese opp foran noen, for eksempel, så er jo kanskje det noe som folk er interessert i. Eller liksom at, ja, at det innebærer en del der det knyter seg litt, så er det ofte, jeg vet faen, det er noe interessant der, liksom. Ja. Sånn at i dag, jeg hadde jo liksom ikke så lyst til å høre den gamle sangen, men da tenkte jeg liksom at kanskje det er interessant. Eller liksom, selv om det er litt fløyt for meg. Eller liksom, du må av og til ta en for laget, tenker jeg. Det er det jeg mener at alle artister og kunstnere må gjøre. De må rett og slett bare ta en for laget. Da tror jeg vi runder av der. Takk for at dere tok en for laget i dag og delte. Takk for det.